Jon hadde jo hundrevis av venner, og jeg har kjent Jon i 30 år, og det er lenge. Og sånn i dag, da, når vi kommer ut her fra denne bisettelsen, så er man jo litt jekket ned og litt ydmyk, vil jeg si. Og han var jo en stor helt som fikk frem alle de små heltene, egentlig. Og så var han en utrolig morsom, ganske vill fyr, så det har vært mange gøyale hendelser og møter opp igjennom. Og så så han folk, han husket navn på folk, som det også ble pressen sa her i dag. Så han var så mye, og han betød så mye for så veldig, veldig mange. Så jeg føler meg veldig heldig som har fått lov til å kjenne Jon. Kampen mot uretten gikk sammen med den voldsomme ekspansive eventyrtrangen som drev han ut på havet. Og så plutselig sier det smakk, og så får vi krigsseilerbøkene ut av denne blandingen da. Og så blir det stor litteratur, for at det er så innenfor livet, ikke sant? Han kjente disse forholdene. Han har stått på et skutedekk, han har kjent sjøen gynge under seg. Det kunne påvirke forestillingen, så var han en avsindelig god arkivarbeider. Han var jo overalt og skaffet stoff fra krigsseilerne, men også fra liksom fjern og nær på internettet, overalt, og bøker. Han hadde jo en svær materialsamling. Så gjorde han noen feil, og så fikk han påpakning fra noen lesere, så måtte han rette på det neste opplag, men det gjorde jo ingenting, for det kom jo så mange opplag. Liksom. Så nei, han var spesiell. Jeg sier at han var han som var overvåket i store deler av sitt voksne liv. Han var moder Norges gode gutt, altså. Det var han var en norsk patriot. Og han gikk liksom med et slags instinkt mot smertepunktet i norsk historie. Krigsseilersaken, skamma, den kollektive skamma som på en måte den prøvde han å rette opp ved å løfte den fram. Jeg møtte Jon som ung forfatter, så var jo han allerede stor og berømt. Og så har vi vært kolleger og venner i 40 år. Og han var, som det har blitt sagt allerede, så raus og så stor, og som så alle. Så jeg spiste middag med han en vårdag for akkurat et år siden. Og da var han begynnende syk. Men så raus at han kom for å takke en ansatt ved Oktober Forlag av. Så han hadde alltid plass til andre. Og det er så flott å tenke på nå. Og det ser man jo her på alle de frammøter. Så er det så stor glede at han utrolig nok klarte å fullføre siste sjette bok i krigsseilerverket sitt. Det er så imponerende og så flott. For meg så er Jon Michelet en bauta i norsk litteratur. Han klarte både å skrive krim som fenget mange, han klarte å utvikle en ny litteraturform i fotballbøkene sin, og han har et svært verk i krigsseilerverket sitt som vel kommer til å forandre norsk historieskriving for alltid. Dette kommer til å være en del av vår historie på en annen måte nå enn det var før. Og så var han en politisk aktiv fyr som hadde toleranse for dem som ikke delte hans syn alltid også. Og var politisk aktiv og var opptatt av rettferdighet og kjempa. Og jeg tror at han kommer til å stå igjen i norsk historie både innenfor litteratur og innenfor politikken.